Dette er litt for teit. Den kaller barna deres i skjennepreken. Ja? Vær så god, sett deg, Jens August. Og du og Charlotte. Ærlig talt, nå synes jeg det går alt for langt. Altså, har du ikke skjønt at det er en voksen person som bestemmer om mitt eget liv? Du, tis stille, August, og sett deg. Vær snill. Du, mamma, hva er dette for noe? Ja, vi har noe å fortelle dere. Spesielt deg, Charlotte. Men det, ja, det gjelder også Jens August. Ja, ja, for så vidt det gjelder oss alle. Ingrid, vil du? Ja. Ja, jeg vil. Først vil jeg at du skal vite at det er min feil at ting har blitt sånn som det har blitt. Du kan bare slappe av. Det er slutt allikevel. Jens August, kan du la henne få lov å snakke? Det spiller ingen rolle om det er slutt eller ikke. Dette må du få vite uansett. Ja, jeg skulle fortalt det for lenge siden. Ja, så kom til saken da. Ja, men til stille da. Ja, først så vil jeg at du skal vite at Georg alltid har villet fortelle sannheten. Det er meg som har holdt igjen og sagt nei. Jeg er lei for det, Charlotte. Jeg skulle ha fortalt deg dette for lenge siden. Ja, jo lenger tid som gikk, jo vanskeligere ble det for meg å vikle meg ut av alle løgnene. Har du løyet? Om hva da? Din far er ikke død. Hva? Han er ikke død. Er han ikke død? Nei. Ja, lever da? Ja. Lea lever. Lea er William Marshall? Nei, William er død. Det er ikke han. Det er... Nei. Ja, men hvem er det da? Han... Han står her. Men du er ikke faren min, du. Jo, jeg er det. Nei, det er det ikke. Du kan ikke være det. Det er Georg som er faren din, Charlotte. Oi. Ja. Nei. Jo, Jens August er broren din. Nei, det er ikke sant. Nei, det er ikke sant. Det er ikke sant! Fy faen! Ro deg ned nå, da. For helvete, har du fortalt dette her før, da? Du skulle ha sagt det før. Du, jeg har hatt sex med henne! Jeg har hatt sex med søsteren min, skjønner du det? Ja, jeg er smertelig klar over det, og det skulle aldri ha skjedd. Vi skulle ha stoppet det. Ja. Men du hadde ikke behøvd å fare over alt som går i to sko heller. Å, fy faen! Så skylder du på meg, din jævla horebok! Har jeg flere søsken, eller? Hæ? Sett opp en lista så jeg vet hvem jeg skal unngå! Du, nå er det nok. Det er det!